president. Høyre mener bolig- og arealpolitikk og tilrettelegging i stor grad handler om å gjøre det enklere for kommunene å planlegge og bygge, men også å bistå med tiltak og økonomi for å løse de tyngste infrastrukturinvesteringene som baneprosjekter i de største byene. Høyre har i denne sammenheng forpliktet seg til medfinansiering opp mot 50% i slike prosjekt, og minner han om tilsagnene om Fornebubanen og videreføring av Bybanen i Bergen som gode eksempler. Det er altså eksempler på prosjekter som bidrar til fornuftig byforstørrelse og regionforstørrelse, og som letter presset på sentrale områder i byene. Og president, det er avgjørende å være i forkant med planleggingen. Høyre vil derfor planlegge mer helhetlig og med bedre planleggingsverktøy. Vi må passe på så ikke ordninger som er innført i den gode hensikt blir deres fiende eller hemsko. Et viktig grep vil være å forenkle plansystemet ved å begrense bruk av KVU og KS1 til kun å omfatte prosjekter der det er klare konseptuelle valg. Ordningen med KVU og KS1 bør samtidig videreutvikles slik at resultatet av dette arbeidet kan gi klarere føringer for prosjektplanleggingen etter plan- og bygningsloven. Men prosessene bør også kunne forseres betydelig og forenkles slik at de tar kortere tid, uten at dette går utover kvaliteten. Det bør være en bred medvirkning i planprosessene, og løsninger uten bred støtte bør siles ut så tidlig som mulig. Høyre ønsker også klare nasjonale retningslinjer for vektlegging av jordverninteresser og bolig- og transportutbygginger i storbyområdene. Dette for å avklare hvilke zoner som kan utvikles, på tross av at det er dyrket mark i dag. I tillegg må det utarbeides en prosedyre for bevaring og flytting av god matjord ved utbygging av dyrka mark. Høyre mener kommunene burde få en garanti eller en slags avtale som gjør at de kan løfte saker opp på et høyere nivå allerede i startfasen av en lokal prosess. En forpliktende avtale med staten må gi kommunene en garanti for at ikke statens system kan forsinke og hale ut utbyggingsprosesser. Staten må i størst mulig grad tale med én stemme, og ikke som i dag, at selv innenfor fylkesmannsembedet så er det tre forskjellige meninger om en sak. Høyre vil trappe opp bruken av statlig planregulering av større transportkorridorer av stor nasjonal betydning for å sikre raskere utbygging og arealutvikling. Det bør være et sett med enkle kriterier som automatisk utløser statlig plan og eller statlig godkjenning av planprogram. Høyre mener nasjonalt transportplan slik vi kjenner i dag burde vært en mer helhetlig plan for transportgrenene, hvor disse ser i sammenheng med hverandre og vurderes opp mot ulike scenarier for utvikling, ikke bare for transportgrenene, men også innenfor bolig- og arealpolitikken. Og det følger derfra dette, president, at vi burde hatt en egen areal- og kollektivstrategi for storbyområdene. Forskning bør også inngå som en viktig del av areal- og transportplanleggingen, slik at man har best mulig kunnskap til grunn for alle avveininger. Høyre mener det bør etableres et avtaleverk mellom kommune og stat for samarbeid om areal- og infrastrukturutbygging. Samtidig bør innsigelsesadgangen for statlige myndigheter begrenses, slik at denne ikke virker unødig hemmende på boligbygging og lokal handlefrihet. Synergier og gjensidig påvirkning må avklares for at det skal bli lettere å gjøre de optimale veivalgene. President, jeg har konsentrert meg om et lite riss gjennom en del av Høyres nye bolig- og arealpolitikk, som dreier seg om grensesnittet mot transportutfordringer, men hele bolig- og arealpolitikken
Politikken må vi nok vente til høsten med å få satt ut i livet.